Hjem. Jeg står og ser på alle solrosen som finnes på stranden her. Vi skal filme det. Jeg ser det her for en gang. Til slutten av august 2014. Litt overskyet, litt mulighet, som man sier på svenska. Filmer sånn da. Men det kan man bakåt. Hoppas at det går bättre da. Fantastiske solroser kan man se. Det kan man gjøre til benen, ikke bare solroser, men små fine blomster som vokser ved siden av alle ulike slags da. Alt mulig. Alt mulig himmel og jord. Vi kan plantere noe som kommer opp igjen. Det er jo tomatens var i år i stedet for. Dette blir veldig dyrt om vi skal holde på sånn. Det er ikke for å kritisere, men det blir jævlig dyrt. Det er lang rekord det her. Ja, litt ikke om det. Hvor dyrt det er for blom. Det tar kanskje ikke lang tid så heller. Så. Det var ikke å si på det. Det blir jævlig snygg selvfølgelig. Kanskje man skal holde på sånn om det. Man bruker kanskje... Det må jo freses bort der for å få nytt igjen. Det tar en jævlig lang tid det her, og det koster noen tusen å gjøre i ordning hver gang. Jeg mener, hvis man kunne plantere noe så stor alltid som kom igjen år etter år, hvis det var mye lettere å plantere. Så slappene holder på sånn, det blir veldig dyrt i lengden for. Det er ikke så forhånden mye folk, jeg mener så. Så jeg kan ikke krise med det, for jeg. For folk trenger penger selv. Ikke til unødige ting. For eksempel til mat, odler mat og sånne ting. Ja, i det hele tatt kris. Så vi måtte legge penger på noe annet som er nyttig da for folket. For kommunen og i sin helhet som kan stå i hundretals år frem og til. Ja, for 10-15 år i taget. Ute og plantere om. Det gjelder hele staden det. I Statsparken nå er planteres om fruktasvær. Og så den. Det blir snyggt, men det koster penger. Fruktasvær penger. Jeg synes ikke tenker på hva det budsjettet ligger på. Det er ingen spåkere. Jeg skulle ikke ha visst. Du kan gjøre det like snyggt. Du planterer noe som sitter for alltid. Altså enda snyggere. Altså blomster som kommer etter hverandre hele året. Eller hele sommer, høst og vår. Automatisk uten å tenke det. Det hadde jo alltid før ut. Så jeg skulle ikke være så svårt å få til egentlig. Det skulle være ganske enkelt. Det er klart det skaper ikke så mange arbeidstilfeller, men jeg kan ikke ta arbeidstilfeller på arbeidstilfeller heller. Det er viktig. Bare for å ta ut penger mest mulig, ut av ingenting. Det går ikke heller. Ja, de som måtte betale for det, det er de som ikke har penger. De som er fattige, de som er rike, de betaler alle skatt. Så de uttar meg fattig enda mer. Det er ikke bra det her. Som sagt, jeg kritiserer ikke det. Det er snyggt. Veldig snyggt. Men det koster å være snygg også. Alt som glitter inn til gull, som sagt. Det blir en vinter også. Det skulle vært noe helgrønt hele året selvfølgelig. Det blir trist her på vinteren. Øde og kaldt. Det skulle være plantert noen trær selvfølgelig som står. Det står rønnbærtre bak her. Noe i den duen. Ja, hvorfor ikke? Det er like snyggt det da. Så kommer man plantert. Det blomster litt mellom det. Ja, nå fikk jeg sagt det da, men håper seg ganske fin måte uten å såre noen. Det bruker ikke en eller annen. Hvem som står bak der, det begynte jeg denne med. Men sånn er det bare. Kom, Karl, god. Janterøse. Janterøse, ja.